I dette tipset skal du få se hvordan du deler og delegerer kalenderen din i nye Outlook til personer i og utenfor organisasjonen din. Så ikke gå glipp av dette tipset, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du deler kalenderen din i den nye versjonen av Outlook. Du skal også få se hvordan du delegerer og bestemme hvilke rettigheter de du deler med skal få til kalenderen din. Ønsker du bare å dele kalenderoppføringen? Eller vil du at noen skal ha tilgang til å legge til, endre og slette aktivitetene i kalenderen for deg? Det kan jo være nyttig dersom du har mye å gjøre, jobber i team og vil ha litt hjelp, eller du er litt slapp og bare ønsker at noen skal passe på kalenderen din for deg. Som alltid er det enkelt å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å starte opp Outlook slik som dette. Her ser du kalenderen jeg vil dele. Foreløpig litt tom og tynn. Fortvil ikke, det fyller seg raskt opp med spennende og ikke så spennende avtaler. Men før vi deler kalenderen, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Ønsker du å dele kalenderen din, eller delegere tilgangen til kalenderen din, starter reisen her oppe til høyre på det lille tannhjulet. Klikk på tannhjulet, så er du i gang. Her på menyen med alle de flotte innstillingene av Outlook skal du først velge kalender her til venstre, og deretter delte kalendere som du finner i kolonnen til høyre. Nå er du klar til å dele eller delegere kalenderen din. Det er enkelt. Klikk først på rullgardin-menyen som viser deg alle dine kalendere. Deretter velger du kalenderen du vil dele, slik som dette. Helt til slutt velger du dele-knappen her til høyre. Enkelt, ikke sant? Nå er du nesten i mål. Nå gjenstår det bare å velge hvem du vil dele kalenderen din med. Her kan du sette opp en eller flere personer som du vil dele eller delegere kalenderen din til. Husk at du kan dele kalenderen med folk i og utenfor organisasjonen din dersom du vil. I siste fase delegerer du hvilke rettigheter personen skal ha tilgang til i kalenderen din. Her kan du velge følgende. Den du delegerer til kan se alle detaljene i kalenderen din. Personen kan bare se når du er opptatt. De kan se titler og plasseringer, og ikke minst den siste på listen, at personen du delegerer til kan redigere i kalenderen din. Den er viktig dersom du ønsker at noen andre skal kunne legge ting i kalenderen eller organisere møtet for deg. Klikk på del når du er klar. Angrer du at du ga personen fri tilgang til kalenderen din, ja, så er det heldigvis enkelt å fjerne den. Alt du trenger å gjøre er å enten justere rettighetene her i menyen, eller klikke på søppelbøtta for å fjerne all tilgang til kalenderen din. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.